Hei sann, og velkommen hit. Torsdag igjen, flott dag I Oslo. Det var en kjempefin ettermiddag med vinsmaking og ostesmaking på Lasarett Vinbar, der Thomas og meg. Helt fantastisk. Så nå vi her. Skal vi se, skal vi bare gjøre... Og vi skal smake engelsk ost I dag. Det har jeg sett litt frem til. To favoritter, og så en outsider som ikke hadde tenkt å ha med det helt tatt. For hvis det var noe en ost jeg ikke skulle ha med på en sånn livestream, så var jo akkurat den. Men det skal vi komme tilbake til. Så verden jo full av overraskelser, så av og til så blir ikke det helt som man hadde tenkt. Så sånn nå det. Jeg jo litt fascinert av Storbritannia. Disse ostene engelske. Jeg velger stort sett å omtale ting som Storbritannia britisk. Da slipper jeg å fornærme noen, for jeg kan jo høre om det en skotte, men jeg kan for eksempel ikke høre så godt om det en valiser, så, eller nordgjøret, så da det veldig greit å bruke betegnelsen britisk. Så da jeg alltid trygg. Men disse tre ostene vi har I dag, de altså engelske, så det ikke kan godt bruke den betegnelsen da. Så det var litt sånn kranglete med kameraet mitt. Her skal vi se, der, her de. Bakerst her, Bern Bigod. Og som har sagt sikkert mange ganger før, så har jeg ikke vel hørt historien om Bern Bigod da. Men hvis det noen mot formodning ikke skulle ta den, så det en gårdsost fra en liten landsby som vel heter, jeg husker jo aldri det, Bungay, tenker jeg litt utenfor Norwich I Suffolk, East Anglia, det der da. Overtok de garen litt parer og fant ut at de skulle begynne å lage ost. Og så ville de da lage en ordentlig ost, de ville lage fransk ost, de ville lage brie. Så de dro til området for brie de må for å lære å lage brie og bestemte seg for at de skulle lage bedre brie enn de lagde I brie de må. Det neste de så måtte gjøre var jo å handle nye, eller handle buskap, kjøpe inn buskap, så da dro de på turné til Frankrike og handla billiardkyr. Og så tog de med seg det hjem igjen. Når de da hadde gjort det, så måtte de jo legge om litt fôret, altså hva slags type gras og urte og sånn mulig de grodde på. Attlegene sine, så det heter på Sunnmøre, altså på engen, hvor kynne beita som de slår og lager høy av og alle mulig sånne ting. Så da måtte de gjøre det også, og alt der det gjort, så kunne de begynne å lage ost. Og det har de laget en så fantastisk en som da heter Bern Bigod, på dette ysteriet sitt da, på Fen Farm, så garen heter. Fått mye skryt, en av mine favoritter. Jeg må innrømme det at den osten som kom, og det kom et helt hjul på 3 kilo, så det jo sånn blir det målstørrelse på det her. Så var han litt med litt moden, og så skal jeg fortelle litt om det sånn etterpå I forhold til at vi hadde den på smaken, ja. Og hvorfor det greit å være flere som smaker ost. Den neste den I midten her. Det som dere ser, en rødkittost. Den av saumelk, dere ser den ganske hvit, og hvitere kjerne. Den ikke så moden som naboen her. Kommer fra, det heter St. James, det det første. Og hvis det noen som følger med I osteverden, på, for eksempel på Instagram, eller ja, spesielt på Instagram, så den som heter Martin Gott, og det han som lager en veldig anerkjent fyr, bonde, yster i Storbritannia, holder til I Umbria, altså nordvest England, Lake District, kanskje mer kjent, oppi der, og har da Lacon-saue som de melker. Det vel det samme som man melker, bruker til Roquefort.
Og lager da en rødkitt ost på ja, godt 2 kilo firkanta. Så for så vidt ganske høy. Det jo en stinker det her da. Så det det, og for de som kanskje har fått med seg at Innes ysteri la ned på grunn av at de ikke tørde å investere i disse koronatider, så bare la de ned. De lagde geitost da, Innes lag, Innes prikk. Eller Insta kan godt hende det. Så nå det historie uansett, spiller ikke noen rolle. Men Martin og kona eller samboeren eller hva hun er på St. James, de overtok geitebuskapen, så ventet vi alle for å se på hva er det som kommer da, av ny ost derifra. Og så er det den fremste her, et eller annet, ja, dette bildet mitt av osten fryser, så det får vi bare gjøre. Så det er greit, men den fremste her, som dere ser her, det er en Wensleydale. Og Wensleydale synes det er en grusom og kjedelig ost, jeg må bare innrømme det. Du får den masse med sånn tilsatt sånn bær og frukt og alt mulig, sånn. Og bare det er jo en sånn faretegn, sett fra mitt ståsted, at det var tilsett til det. Så den her er fra hva heter det da? Wensleydale Cheese Company i Hås. Det er jo en landsby, så den heter vel Hås Wensleydale. Den er pasteurisert, men den er ganske typete. Kumelk, veldig gammel ost, for det her er jo sistensienser munka langt bak i tid, som har som begynte osteproduksjonen oppe i Yorkshire. Wensleydale er Yorkshire. Wensleydale, som det er en dal, altså en av Yorkshire Dales. For de som har sett diverse sånne serier fra BBC, eller hvor de er fra. Masse som er filmet i Yorkshire Dales. Veldig fint og pittoresk og sånn oppi der. Landlig, så det holder det. Så den er derifra. Hås heter den tilgjengelig. Jeg kjøpte den på Guttepahøen i mathallen. Det jeg gjerne skulle ha hatt og smakt, det er en som heter Wingeats. Den er av råmelk. Men den har jeg aldri smakt, men jeg må vel komme til det på et eller annet tidspunkt også. Så det er de tre ostene vi har med i dag. Jeg har ikke med noe drikke, for jeg har satt og smakt vin i hele ettermiddag. Ikke hele ettermiddag, men i hvert fall noen timer. Så jeg tenkte at det får holde for i dag, men jeg har anbefalinger spesielt til Baron Bigod og Brie-osten, for den Fall Thomas Bladaskara var nok litt mer reservert mot de to andre. Og så hadde jeg en annen som jeg ikke har med her. Som han syntes var veldig god, det var Rugeslotten sin store velten, som han sette inn på menyen på barn i den grad noen vil. De fleste kan jo få å drikke et glass vin, men de kan få en ostetallerken, så da spanderte jeg det da på han, som takk for vin. Så og disse ost- og vinsmakingene er jo noe vi to gutter skal gjøre sånn rimelig mer og eller mindre jevne mellomrom en torsdags ettermiddag, om det er hver torsdag eller annet hver torsdag eller sånn, det får vi jo finne ut av, men vi har det litt lavorsomt der, så i tilfelle noen lurer på det, så er vi ikke stemt bare. Så sånn er det. Jeg tror jeg gjør sånn, og så skal jeg se om det her iPhone min som skal fange disse ostene er ikke helt samarbeidsvillig i dag. Så den fryser bildet, så dermed så gjør jeg slik. Sånn, da har dere i alle fall ostene der da. Så det. Jeg begynner med den fremste her som dere ser, som da er Wensleydale, Hås, H-A-W-S,
skriftsted. Det altså en, det ikke helt feil, så det en landsby. I Yorkshire. I Wensleydale-området. Den har IGP, altså beskyttet geografisk opprinnelse. Ikke så veldig sterk, men for så vidt greit nok. Det betyr jo for så vidt at ikke osten er, altså den har ikke opprinnelses, altså opprinnelsesbetegnelse, altså PDO eller AOP som andre oster har, så det litt svakere. Det de fleste norske produkter har, altså beskyttet geografisk opprinnelse. Trenger for så vidt ikke alt å være fra området, altså det er et kjøttprodukt, det har jeg fortalt det her før, det er et kjøttprodukt fra Piemonte som har IGP, og 70% av kjøttet, det kommer fra Brasil, så der har dere litt IGP i forhold til AOP, eller PDO, det kunne aldri ha skjedd. Da skulle kjøttet ha vært fra definert område i Piemonte. Men den her har IGP, så veldig sånn yoghurt, surmelk lukt, og det der en grunn til. Fordi at det her er en av disse ostene, territorials, britiske ostene, som er veldig syrlige. Og når de og som går inn i gruppen crumbly da, eller smuldrette oster, det bare britene som har en egen familie som heter smuldrette eller crumbly. Du finner ikke det i andre plasser. Og det er fordi at ostemassa får syrende ekstra, da blir den smuldrette, og da blir den sur. Nei, den blir syrlig. Veldig syrlig. Og da får du en sånn yoghurtaktig duftbånd, som jeg synes er veldig tiltalende. Hvis det er noe disse ostene er ekstremt god på, god til, så er det på toast. Så jeg studerte jo i det landet der, så jeg hadde jo konfyr på kjøkkenet med egen sånn slisse inn med en liten sånn toastgrill, som da var såpass brei sak, og så satt inn, så var det kun liksom sånn toasting. Så det var en toast. Og så er det veldig sånn brittiske, mjuke toastene, så du trykker fingeren, så kommer den aldri, så blir på en måte den, det hullet der. Så, men egner seg veldig godt til toast. Så skal vi smake? Ja. Mange vil jo si at det her smaker fjøs. Og det gjør det. Og jeg synes det er fint. Men syre kommer fram. Jeg vil smelke søtt med. Og så når vi bedømmer osten, liksom sånn, så snakker vi om liksom mouthfeel, og om den er wetting eller drying. Og den her er drying. Du blir veldig tørr i munnen når du spiser den. Men egner seg utmerket til smelting, det gjør den. Selv om den er langt unna en av mine favoritter, så var ikke det her så gærent i forhold til hva Anna har smakt av Wensley. Ganske god faktisk. Og hvis du har lyst til å prøve Wensley, så er jo det der en ting å prøve på. Og løpe og handle det. Og hva man drikker det, det er en øllost, vil jeg ha sagt. Jeg vil ha drukket en bitter, en pint bitter. Det er mitt favorittøl. Lite kolsyre og gjerne litt temperert. Hvor gærlig kan det bli. Men det er det jeg drikker hvis jeg drikker øl i Storbritannien. Så det er noe det. Skal vi liksom ta den bakerste her, som da er Baron Bigod, brie-aktig. Og dere ser han er godt kommet. Min nase, eller den er godt moden, min nase vil si at her er det. Henimot begynte å få litt ammoniak- eller klorintoner da, hvis det er der, ok. Men litt sånn ammoniak-toner. Det er ikke noe sånn
uvanlig begrep det i osteverden. Og for en hvit muggost, enten det kan man bære eller bry, så det den samme på en måte kulturen som modna osten opp til moden, og som bare fortsetter, og da går den over i ammoniak. Så da den overmoden. Så den her på topp. Og det klart jeg skulle ønske at den var litt yngre, i og med at jeg har fått 3 kilo, jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre av alt. Så her ved, hvis du i nærområdet, så det lov å komme innom for å få litt ost, hvis du liker moden bry. Så har vi invitert. Jeg skal bruke den på kurs på lørdag, og Thomas på lasarett skal få litt mer ost, for han synes det var så fantastisk. Det. Og det som jeg synes var litt morsomt, og som gjør at det er veldig overrett å smake ost sammen, fordi at da får man litt sånn, da får man litt sånn andre innspill. Bare jeg sitter med min gane, så jeg har jo den et, på en måte et sett med smaksløker som, og noe er god på, andre er svak på, eller med sånne ting. Så, og typisk så er jeg mye mer var for bitter enn for eksempel salt og umami. Jeg har litt sånn vanskelighet for å skille der, og det er ikke alltid at saltet slår inn som en sånn grej. Men det som, nå skal jeg få smake her. Jeg spiser av kniven her. Det er jo ikke sånn man gjør, men... Det er jo selvsagt litt sopp her, eller skogsbunn, champignon, i hvert fall den duften jeg tenker på. Så er den skarp fordi den er moden. Men så var det så, og så når han sier det, så tenker jeg jo over det liksom sånn, jeg har en sånn nydelig smak av sjø og salt som kommer på slutten, og det er sant. Men det er jo det som gjør hele osten. Han ble jo lyrisk, mann, når han smakte det her. Jeg så var litt sånn mugg over at jeg syntes den var velmoden, at de burde ha sendt en yngre ost for den. Det er tross alt ysta 30. juni, den her. Og nå er vi snart 30. august, så den er 2 måneder gammel. Det syns jeg er litt gammelt, det må jeg innrømme, for å sende av gårde til Norge. Så det burde eksportøren ha sett og tenkt på. Så, men det har gitt beskjed. Så det er greit. Men det betyr jo ikke at den er off, men hadde jeg skulle drev butikk og hadde trengt 14 dager på å selge den, så hadde det jo vært galt. For da tror jeg den hadde vært ekstremt moden. Men nå er den sånn sett full moden, og det er jo slik nordmenn gjerne vil ha sin bry. Så, men det var altså dette her, denne sjøen på slutten da, som jeg synes var så fantastisk å på en måte bli penset inn på. Mm. Altså det er jo krem, og det er fløte, og det er, altså det er så flott. Skorpa er litt hard, men må gjerne spise den. Ja, må gjerne spise den. Altså osten er jo ikke å få tak i Norge. Jo, den har vært på fromageriet et par ganger i Oslo. Men utover det så er det ingen som tar den. Jeg forstår ikke hvorfor. En fantastisk ost. Så det burde jo være mulig. Tenker jeg da. Liksom sånn. Ja, bra. Til slutt. Da var det denne her i midten der. St. James. Jeg synes den er så fantastisk. Jeg synes den er så fantastisk. Men nå er jo rødkitt ost det beste jeg vet da. Så og liksom sånn, jeg vet ikke om dere... Ser ikke så, nei, det blir uklart det der. Den er litt sånn rennende her akkurat innenfor, altså nedbryting fra skorpa, det er naturlig. Og så har den litt sånn kvitere og fast, enda kvitere og fast igjen. Det, nedbrytningen gjør jo at den skifter litt farge ut under, rett under skorpa blir litt mørkere, og så har den beholdt det kvite som er så typisk for sau og geitemelk i midten. Så kjerna er det. Det her er liksom sånn med fare for å på en måte bli hengt ut for det da, men jeg synes det er sånn typisk rød kitt duft av den. Lukter litt dritt. Det er jo ikke uten grunn at engelskmennene, britene,
kaller det her for stinkers. Jeg har ikke vel hørt før, men det er et fint uttrykk, ja. Det sier jo alt. I motsetning til Bernberget, så er den her ganske ung. Og det er fordi den er litt sånn kalkete i midten, så han har ikke fått modnet seg helt innover enda. Ja, på engelsk så ville de kalt det litt sånn chalky. Om det betyr kalket til det, men det er jo det ordet, kritt, kitt, kittaktig. Men har jo en sånn fylde, litt syrlighet, melk, sitter lenge i munnen. Ja, jeg spiser skorpa også, men tenker du ikke. Men du ser, synes den ser litt uggen ut. Jeg synes den ser utrolig vakker ut. Gul, oransje og liksom farge spekter, og så litt sånn det hvite der, som dere ser. Og så er det sånn hvite flekkede område, det er melkesopp som de bruker for å stanse rødkitten for å ta helt av. Så den er ganske tørr, heldigvis. Så det er ikke sånn klissete, men lukta sitter på fingrene, og det kommer til å sitte der i morgen, men uansett hvor mye jeg vasker meg. Den blir vasket rundt 3 ganger i vike, i 3-4 vike, vasket og snudd. Og den blir vasket i en saltvannsoppløsning. Altså, jeg har ikke tilsatt noe brennvin eller noe sånne greier. Så, fantastisk god. Jeg har et par kilo av den også, hvis det er noen som har lyst til å prøve. Men jeg får ringe på, og hvis det blir køordning utenfor her, så husk å holde en meter. Så, sånn. Ja, det var vel stort sett det. Hvis du har lyst til å bli med på kurs live, så er det kurs hos matkurs.no. Det her er reklamen på nå på lørdag. Det tror jeg det er plass enda. Jeg har ikke sjekket det, men hvis ikke så er det jo mange andre kurs utover høsten. Stort sett en i måneden, et i måneden. Så det er det. Så, men til dess, tilbake neste torsdag. Jeg skal smake pultost, har jeg tenkt. I alle fall fra Valpsnes går i Osensjøen i Østerdalen, eller jeg vet ikke om det er Østerdalen akkurat der, men i alle fall der. Og så skal jeg se om jeg eventuelt får tak i en annen. Det kan jo være alt fra Avden til Tine. Jeg hadde litt Avden her, men den er spist opp. Kudos til Avden. Så bare for å sammenligne litt, da har jeg en fersk og en godt moden, tenkte jeg. Ja, det er vel det. Så til dess, husk å holde avstand, vask hendene og ta vare. Den er ikke over denne pandemien enda, sånn er det. Takk skal du ha, Anvei. Det blir det siste ordet. Altid hyggelig å ha deg på her og følge med. Og i dag funket jeg med teknikken hele dagen. Så, greit. Takk for nå. Ha det godt.